På Bø camping ved Sommarland i Bø treffer du Arnhild. Hun hanterer det meste, og hun blir veldig glad når hun får besøk. På Bø camping er det rikelig med plass uansett hva du velger å campe i. Og her har de til og med pods eller små hobbithus med symjebasseng. Dette er et eldorado for store og små, med flust av leikeapparat og trøbiler. Så ta turen hit, da vel, til Arnhild på Bø camping i Telemark.